I dag skal vi snakke om flagg. Så dette er det norske flagg. Norge sitt flagg. Men i dag skal vi snakke og se på 9 forskjellige flagg. Så bli med meg og se. Så her har vi da 9 forskjellige flagg. Dette er Tyrkia sitt flagg. Dette er Sør-Afrika sitt flagg. Dette er Norge sitt flagg. Dette er Nepal sitt flagg. Dette er Mexico sitt flagg. Dette er Kanada sitt flagg. Dette er Brasil sitt flagg. Dette er Australia sitt flagg. Og dette er Japan sitt flagg. Vi kan se litt på Tyrkia sitt flagg først. Vet du hvilken farge dette er? Fargen på flagget? Ja, den er rød. Så fargen er rød. Men i flagget så er det et symbol. Inne i flagget så er det et symbol. På flagget er det et symbol. Symbolet er hvitt. Det er hvitt symbol på flagget til Tyrkia. Det er et symbol av en måne og en stjerne. Tyrkia sitt røde flagg har hvitt symbol av en måne og en stjerne. Veldig fint flagg. Dette er Sør-Afrika sitt flagg. Det har mange farger. Mange farger. Akkurat som Tyrkia, så har den også rødt og hvitt i seg. Men de har også svart, gul, grønn og blå. Veldig mange farger. På toppen, øverst på flagget, så er det rødt. Det er rødt øverst på flagget. Nederst, nede, underst, er det blått. Det er blått underst på flagget. På venstre side, dette er høyre, dette er venstre. På venstre side er det svart. På venstre side er det svart. Dette er høyre. Så det sørafrikanske flagget har svart
på venstre side. Utenfor det svarte er det gult. Så her er en svart trekant. Det sørafrikanske flagget har en svart trekant. Og utenpå denne trekanten er det gult. Så på venstre side av det sørafrikanske flagget er det en svart trekant med gul utenfor. De har også grønn i seg. I det sørafrikanske flagget så er det grønt fra 2 av kantene. En kant, 2 kanter, 3 kanter, 4 kanter. Så kant er dette. Det er en kant. Så 2 av kantene til det sørafrikanske flagget er grønn. 2 kanter er grønne. Denne kanten og denne kanten. Så det går grønn farge fra 2 av kantene og rett igjennom mot høyre. Så det er et veldig spesielt flagg. Veldig fint flagg. Det neste flagget er Norge sitt flagg. Norge sitt flagg er rødt, hvitt og blått. Rødt, hvitt og blått. Vi har rødt i alle kantene. I alle kantene. Alle kantene. Og i midten av flagget så har vi et kors. Et kors som er på siden. Vi har et hvitt og blått kors i midten av flagget vårt. Jeg syns Norge sitt flagg er også veldig fint. Så den neste er Nepal. Og den er veldig spesiell. Hva skjer med det flagget her, tro? Vel, det er 3 farger vi kjenner igjen. Den har blå, den har rød, og den har hvit i seg. Men det nepalske flagget er ikke kvadrat eller firkantet. Det er ikke en firkant. Den går ikke hit. Så hva slags form er dette? Vel, vi ser her er det en trekant og en trekant til. Det er akkurat som den svarte trekanten i sørafrikanske flagget. Trekant. Så det nepalske flagget har
to trekanter oppå hverandre. Rundt trekantene så er det blått. Og i flagget, cirka i midten av begge trekantene, så er det et hvitt symbol. Veldig spesielt og fint flagg. Fint flagg. Det neste flagget vi ser på er Mexico. Og den har 1, 2, 3, og så masse farger på logoen. Logoen, eller symbolet, som er i midten. Den første fargen er grønn. Den andre fargen er hvit. Den tredje fargen er rød. Grønn, hvit og rød. På venstre side er flagget grønt. I midten er flagget hvitt, og på høyre side er flagget rødt. Dette er venstre side av det sørafrikanske flagget. Venstre. Dette er også venstre. Så venstre side av Mexico sitt flagg er grønt. Og i midten ser det ut som de har symbol av en ørn. Så den kan fly. Ørn. Og det er masse detaljer i symbolet her. Veldig fint flagg. Så dette er Kanada sitt flagg. Akkurat som Tyrkia, så har de 2 farger. Rødt og hvitt. Det er rød farge på venstre side. Det er rød farge på høyre side. Det er hvitt i midten. I det hvite er det et rødt blad. Så det er et ganske enkelt design, men også veldig fint flagg. Dette er Brasil sitt flagg. Og Brasil har litt mye detaljer i midten, men for å gjøre det enkelt så sier vi 3 farger. Grønn, gul og blå. Skal vi ta 4, tro? Denne blåfargen. Denne blågrønn fargen. Så det brasilianske flagget er grønt. I midten av flagget så er det en gul firkant. Og inne i den gule firkanten er det en blå sirkel. Så vi har på denne flagget er en firkant med en firkant i seg, som så har en sirkel i seg. Så det er en grønn firkant, gul firkant og blå sirkel. På tvers av
eller over den blå sirkelen, så er det et bånd med denne fargen. Dette er også et veldig fint flagg. Dette er flagget til Australia. De har 1, 2, 3 farger. Det er blått. Masse av flagget er blått. Det meste av flagget er blått. Masse blått. Men oppe i venstre hjørne, så dette er venstre, dette er hjørne, venstre hjørne, så har vi litt mer komplisert design. Her har vi et kryss og et kryss bak. Så det ser litt ut som en stjerne. Så det er rødt kryss med hvit farge rundt seg. Og det er også et rødt kryss med hvit farge rundt seg, oppe i venstre hjørne. Rundt på flagget så er det 1, 2, 3, 4, 5, 6 stjerner. Så stjerne. 1, 2, 3, 4, 5, 6 stjerner på det australske flagget. Den siste vi skal se på er veldig mye enklere i design. Det japanske flagget. Den har hvit farge på seg og rød. Den er bare hvit og rød. Hele flagget er hvitt. Hele flagget er hvit. Men i midten er det en rød sirkel. Så hvis vi tar slik. Dette er et hjørne, hjørne, hjørne og hjørne. Venstre side, høyre side, oppe, nede, eller over, under. Midten. Så dette er midten, helt i midten. Så det japanske flagget er hvitt, men i midten er det en stor rød sirkel. Og da har vi sett på litt forskjellige flagg i dag. Jeg håper du syns det var morsomt. Og så ses vi i neste episode. Ha det bra.